Ja, jeg har søskenbarn til Nyendora. Jeg har studert og fundert. Ja, jeg har studert nå i mange, mange herrens år. Og du vet hvor mye jeg har studert og fundert og filosoferet. Ja, det er vel ikke noen annen her i verden som har studert så mye som jeg har gjort. Men Gud, men du hjelper meg. Hva blir du det til? For jeg har nå studert og studert. Og ja, det er mange år siden. Nå begynner jeg å dra på årene, om ikke akkurat så gammel jeg er. Men jeg har nå studert i mange herrens år på hva jeg skulle bli. Åh, ja, det er ikke så greit. Når man må fundere sånn og små filosofier hva man skal bli. Så jeg har ikke kommet noe vei med de her skolene. For nå er jeg jo ferdig med, ja, det var jo barneskolen det. Og jeg gikk vel ett år på Framhaldsskolen. Men det, da etter den tid så visste jeg ikke hva jeg skulle gjøre. For da begynte jeg virkelig å filosofere. Og det er liksom, det, jeg klarte liksom ikke å komme ut av den der små filosoferingen. Det rotet seg liksom ikke til. Så jeg har nå gått her og småsullet på meg selv. Ja, ja. Noen skal man jo slaktes på. Sånn som hun i Endora. Og her piper han lille krabbaten min. Ja, hun er nu søt, hun her er lille søte snuska her. Hun går rundt og snakker og forteller om verden. Og vi synes rundt, sånn, rundt omkring her og vi lurer. Og hun lurer nu like mye som jeg på. Hva skal man bli i denne verden? Har dere noen ideer om det, dere som liksom har liksom, er liksom ferdigstudert? Det er verre med meg. Ja, ja. Nei. Så tida den går nå med kaffedrikking og liksom, ja, jeg røyker nå det, jeg må jo være ærlig innrømme. At jeg gjør det. Ja, dere lurer hva, liksom hvordan jeg lever. Det kan jo ikke bli masse penger ut av sånt når man ikke er studert. Det er jo det som gjør penger, det er jo det å studere. Ja, ikke akkurat studeringen, men etterpå. Nei. Det er ikke så mye å ta seg til, sånn når man går her hjemme. Og mamma sier jo det at jeg burde nå komme meg ut i verden. Men hva i hodet skal man gjøre der ute i verden? Det er jo bare krig og elendighet og katastrofer. Og nå er det jo sånn at det er liksom bare sånne, ja, terrorister og morder, altså jeg ser jo for det med på TV og sånt, og det er så mye rart. Så hvem er unntør og de sier, ja, det har jo vist det her naboene og nabokjæringen og gubben, de reiser nok hver for seg ned til det her syden. Og hva den er rot og skit og herje der nede, når det må nå, han tidskjønn, vet du altså. Så jeg har nu bare vært her i nabobygden et par ganger. Ja, ikke noe lenger. Det er liksom, ikke blir ikke noe med noe annet. Nei, det her. Dere kjenner det at jeg har jo litt å gjøre. Som dere hører, så er det de her
små kryper mine, dem steller jeg nå pent med. Og måtte ni tro at kanskje det er naboen eller han katter borti kråa her som rek borti henne siden den er bråksom. Så, nå hadde Jendora ringte meg i går og sa hun var på Facebook. Hei, hun skal hun gjøre det der. Hvem skal da holde meg med selskap? Neste, jeg snakker med henne, kusina mi, henne Jendora. Ja, vi er nok lik hverandre i toan. Vi er nok ikke stort bedre, hun er nok ikke stort bedre enn meg, og jeg er nok ikke stort bedre enn henne, så sånn er nok det. Ja, ja. Nei, jeg får nå fortsette. Jeg må nå vel gå ned og kikke hva de holder på med der nede, de her. Ja, ja, dere får nå ha det bra så lenge. Jeg skal nå kikke hva inn i det her.